sånn, da tror jeg det blir riktig. Tror du bare litt sånn tull med knappen i dag tidlig? Kanskje ikke helt våken? God morgen. Koselig at du har logget deg på. Jeg har ordnet meg, ja, satt meg ute, rett og slett, i hagen. Og prøver å få i meg litt kaffe, prøver å få i meg litt stemning. Er det en morgenstemning? For noen av dere så er det kanskje ikke morgen, det er kanskje langt ut på dagen for alt jeg vet. Men ja, jeg har i hvert fall fått rigget meg til ute i min egen hage i dag, og det er allerede kjempevarmt her. Det er sånn, skal man klage på det? Nei, jeg skal ikke klage på varmen. Absolutt ikke. Det er, jeg hadde faktisk ikke ventet at vi skulle få en såpass bra sommer. Det er litt lyst, altså jeg myser litt, men jeg tenkte jeg kunne ikke sitte med solbrillene på heller. Det blir alt for drøyt, synes jeg. Så hvis du har med deg kaffe, så del gjerne med meg. Jeg har prøvd å se om jeg greier å få... at jeg klarer å få til liksom, at jeg kan få se kommentarene deres samtidig denne gangen. Ja. Men om jeg klarer det, det vet jeg ikke. Fordi at et eller annet er det på denne telefonen da. Men skal vi se. Her er et eller annet som skjer. Kommentarer. Skal vi se. Ja, ikke vet jeg hva jeg holder på med. Nei, jeg skal ikke drive og holde på med denne maskinen. Det gidder jeg ikke. Veldig artig at det liksom på en måte plutselig er onsdag. Det er sånn, det kommer overrumplende på meg hver eneste onsdag, at oi, jeg skal jo sende. Som dere fikk med, så fikk jeg jo ikke sendt sist søndag, men det var fordi at jeg rett og slett, jeg var sliten, hadde hatt mye å gjøre, hadde vært i det hele tatt, og hvis jeg skulle da streame, så skulle jeg da streame i bilen i fart, omtrent samtidig som jeg kjørte. Så det, jeg fikk ikke den kabalen til å gå opp. Jeg var i Harstad hele den helgen, og det synes jeg var en skikkelig spesiell opplevelse å være der, og være lånt et lokale og, som jeg ikke har vært på før, og man er alltid litt sånn spent om det kommer folk. Og det var en fin gjeng som kom, forskjellige, det var liksom bra besøkt alle dager, så det var fredag kveld, og så var det da to møter på lørdag, og så var det på søndag formiddag, og så dro vi videre, så dro vi på hjemmebesøk da, før vi fløy hjem på kvelden. Så det var en sånn, det tok litt tid før liksom jeg fikk landa i hodet etterpå. Men uansett da, jeg skal jo ikke snakke om forrige helg sånn egentlig, jeg hadde ikke tenkt det i hvert fall, skal vi se. Man tenker, hva skal man liksom, hva skal man snakke om, hva skal man, for det, nå er jo liksom, folk er ikke så opptatt av viruset lenger, folk er opptatt av grilling og å gå tur og bade og ha ferie, og folk er opptatt av liksom å prøve å komme seg etter å ha vært isolert alt for lenge. Folk er opptatt av om de kommer på hytta, eller om de får vært på den ferien de egentlig normalt sett skulle på. Det er liksom sånn, så kan du si, hva deler man? Jeg kunne delt så utrolig mye greier, men så er det sånn, ja. Jeg er i feriemodus, men jeg er ikke i feriemodus. Jeg stepper opp mer, jeg... fyller opp kalenderen min, og den begynner å bli ganske full allerede på utrolig mye spennende som skal skje fremover gjennom sommeren. Og utover høsten så er det masse spennende som skal skje. Jeg skal hit og dit, og jeg skal til Mosjøen, det gleder jeg meg til skikkelig. Jeg skal til Tromsø, ser det ut som, ja. Det er bestemt. Og jeg skal til Ballangen igjen, det er litt godt ut på. Sortland og forskjellige andre steder, også lokalt rundt her hvor jeg bor. Og ja, i kveld skal jeg på Storstua, både i kveld og i morgen. Så det er liksom, det er nok av ting som skjer da, hele veien. Og så tenk på, jeg stjal en titel på plakaten min. Og titelen var altså Reisende i trosartikler. Jeg synes bare den var så artig, liksom.
Hva jobber du med? Det liksom det spørsmålet som stort sett sånn vi prøver å identifisere hverandre. På liksom, hva driver du med? Hva gjør du? Hvor bor du? Hvem er du? Liksom, og sånne ting. Og så er det en kar, en emissær da, hvis du vet hva det er, som kalte seg for det. Jo, han presenterte seg som at han var reisende i trosartikler. Og så tenkte jeg, hva er det for noe? Ja, jeg er ikke sikker på om jeg bærer den tittelen sånn ordentlig da. Men det at jeg reiser så mye, det er sånn, og hva er det jeg reiser for, og hva er det jeg reiser med, og hva er det jeg reiser? Jo, det er jo ting som har med tro å gjøre. Og det er, jeg selger ingenting, men jeg gir. Trosartikler, ja. Det kunne vi jo sikkert snakket masse om, men det at jeg reiser da, ja. Så, hvorfor reiser jeg? Det er jo ikke akkurat lønna det går på. Det er jo ikke det det handler om. Det handler jo ikke om at det er en høyt lønna stilling i en eller annen bedrift som jeg reiser i sammen med jobben. Men jeg er ansatt på sett og vis i det himmelske. Ansatt med de beste frynsegoder og den beste lønna som går an å få. Og det er en lønn som ikke kan måles i penger i det hele tatt. Lønna er vel glade fjes, lønna er å se at en får lov å møte masse mennesker. Og så tenk så privilegiert som jeg er, som får lov til å reise, også i Norge da. Får lov å reise rundt. Hva skal man si? Jeg er jo kjent for en del mennesker da, med tituleringen «Hus som reiser nordover». Jeg er hun som reiser nordover. Og jeg kjenner at jeg blir liksom litt sånn, nei, jeg er ikke det. Jeg er ikke hun som reiser nordover. Jeg er hun som reiser med evangeliet, og er villig til å dra, uansett hva slags titel det står på invitasjonen i forhold til, som er villig til å reise rundt i mitt elskede Norge for å formidle det som Gud har gitt meg. Så, og det er sånn, jeg har jo vært litt på TV og vært litt sånn, og det er sånn, jeg må jo faktisk si til de som intervjuer meg nå, at vet du hva, at kan dere være så snill og ikke bare introdusere meg som hun som reiser nordover? Fordi, og det handler jo ikke om at, jeg elsker jo å reise nordover, men det er jo ikke bare det jeg gjør. Det er jo hele landet som ligger i mitt hjerte. Men jeg er privilegiert som får lov til å reise nordover. Og, det er jo noen da, som jeg har møtt som har sagt liksom, åh, liksom, tenk hva du offrer. Tenk du reiser nordover. Åh, liksom, som om jeg er et eller annet sånn hellig menneske. Som, tenk at noen forbarmer seg over Nord-Norge liksom. Og det er jo ikke bare Nord-Norge, men det er også Finnmark, men likevel at man kan forbarme seg over Nord-Norge, vet du hva? Nord-Norge har det veldig fint. Det tror faktisk de har det bedre enn noen på Østlandet ofte. Fordi at det åndelige klima, det er sånn at de faktisk setter pris på de som kommer for å forkynne. Det er, for det meste, de kommer ikke for å få underholdning, de kommer faktisk for å, og de tror faktisk at de som kommer har noe som er viktig fra himmelen da. Så du føler faktisk, når du reiser på en måte, så føler du deg faktisk både hørt og sett og akseptert. Og ikke bare som en som på en måte holder et foredrag, men faktisk noen som på en måte kommer med mat da. Hvis du skal bruke det ordet, så kommer med noe matnyttig. Og jeg tenker, det er en berikelse å reise nordover, men det er ikke noe sånn eksotisk over det. Jeg sitter ikke liksom på hurtigruta og skuer utover og leker turist, eller jeg driver ikke liksom og reiser til folk med skuter fordi det er iskaldt midt på sommeren eller noe sånt. Det er ikke det livet jeg snakker om. Og det er folk som vet, åh, hvordan kan man reise dit? Og sånn som jeg var jo ei som lurte på, liksom, for hun skulle dit nå, da, så lurte på, liksom, hva har man på seg når man skal til Nord-Norge? Ja, klær.
vanlige klær. Jeg var fristet til å si det, at du synes du kan ta på deg liksom en skinnfell, og passe på å få med deg ullsokker og ullundertøy, og ta med lue og alt, bare for å... For det ble liksom så... Jeg tenker på, i dette lille landet, vi ikke så veldig opplyste, rett og slett, på hva, alle de skattene og hvordan det egentlig rundt omkring. Vi liksom bare rundt vår egen lille navle, da. Som du sikkert skjønner, denne her skravlingen på formiddagen, den ikke, den dreier seg ikke om dype utlegninger av skrift eller noe som helst. Jeg bare snakker om det der med å reise. De kaller meg jo evangelist, da. Ikke sant? Jeg vet ikke om jeg det. Jeg har ingen anelse. Men det å reise, liksom, noen lurer på liksom, hvordan startet det? Hvordan startet det med at du liksom visste, hvordan visste du at du skulle begynne liksom å preke og være forkynner og diverse sånn? Så tenker jeg, jeg vet ikke, egentlig. Jeg har egentlig ingen anelse, for det kan man si, i det øyeblikket jeg ble en kristen, så begynte jeg å fortelle, og så bare ble det sånn. Det er ikke noe jeg på en måte har valgt selv, men jeg har jo selvfølgelig sagt ja, da. Og når det gjelder det som Gud ber deg om, så er det kanskje ikke alltid det du på en måte tenker at dette har jeg valgt selv. Altså, du kan for eksempel tenke deg at jeg har så lyst til å bli liksom en fantastisk musiker. Ja, hvis ikke det er meningen at du skal være det, så blir ikke det noe særlig ut av det. Altså, du kan jo prøve å melde deg på Idol eller et eller annet sånt, men det hjelper ikke. Hvis ikke det er det du er laget til, da. Hvis ikke det er det som er meningen, hvis ikke det er det Gud har bestemt. Og så når jeg ble en kristen, så tenkte jeg liksom på det at, ok Gud, hva kan jeg på en måte gi tilbake til deg, fordi at du ga alt for meg? Hva kan jeg gi tilbake? Hvordan kan jeg liksom, hva er min plass i ditt rike? Hva er oppgaven som er laget for meg? Så jeg kan jo ingenting. Fordi at jeg har jo ikke noe reell sånn vanlig sånn som altså type papirer på hva jeg kan. Det betyr ikke at jeg dum. Men jeg har ikke noe papirer, for jeg hadde et dårlig utgangspunkt i forhold til oppveksten min, som gjorde at det gikk ikke så bra med skole og privatliv og sånn. Det gikk ikke så bra på skolen, det gikk ikke så bra med videregående i det hele tatt. Så jeg har liksom ingen papirer på at jeg er smart. Og prøvde meg jo selvfølgelig på litt forskjellig, men allikevel så er det sånn at jeg jeg gikk hele tiden trodde at jeg var dum, og trodde at jeg liksom ikke kunne noen ting. Og så når jeg møtte Gud, da, når jeg møtte Jesus, så skjønte jeg at han hadde en plan, at han hadde tenkt han skulle bruke meg. Og da var det liksom sånn, ja, men kan du bruke meg? Jeg kan jo ingenting, og jeg så og hørte alle disse flotte, flinke folka som liksom de kunne formulere seg så fint, og de kunne så mye sånn, av alt av skrifter og alt. Jeg kunne ikke huske hvor skriftstenene sto en gang. Jeg argumenterte veldig med Gud på det, da, at vet du hva, jeg kan ingenting, jeg har ikke noe, jeg har ikke sånn der ydmykt, men det var bare sånn, det var min oppfatning av hvor ubrukelig jeg egentlig var, da. Så kan du protestere, og du kan styre, og, ikke sant? Vet du hva? Slapp av. Jeg vet at jeg har en hjerne. Jeg vet at den fungerer. Men jeg hadde ingen på en måte... Jeg følte at ingen kom til å anse meg som et troverdig vitne. Som noen som på en måte visste hva de holdt på med. Og jeg tenkte liksom, hvis jeg skulle begynne å formidle... For etter hvert så skjønte jeg at jeg skulle formidle noe av det jeg leste i Bibelen, da. Så tenkte jeg, men jeg har jo ikke, jeg burde gå på bibelskole, jeg burde lære meg gresk, eller et eller annet, altså jeg tenkte, jeg har jo ikke de verktøyene som trengs. Og jeg ønsket jo å representere Gud på en så god måte som overhovedet mulig, men jeg hadde vel kanskje noen slags komplekser, og så var det liksom dette her med at folk, jeg synes de andre var så gode til det. Jeg kommer aldri noensinne til å bli så god til noe som helst, da.
I det hele tatt, og dette pratet jeg med Gud om da, og diskuterte og akkederte med han, og fortalte han ganske nøye med at du kan ikke bruke meg til dette, Gud, så finn noen andre. Og så sier han til meg det at, som jeg bare kjente inne i systemet mitt, da, det er vanskelig å forklare hvordan du vet at det er Gud. Men jeg visste at det var han, og så sier han, jo da, du kan en ting, Solfrid, og det er å prate. Og siden har jeg gjort det. Jeg prater om Jesus, jeg prater om livet mitt, jeg prøver å være så ærlig som overhovedet mulig. Prøver å ikke ha noen masker og fasader, jeg prøver å være ekte. Tvers igjennom, og gjennom disse livesendingene da, så ser du, ja, så blir det vel veldig sånn der, bånd ærlig av hva jeg driver og tenker på, hvordan jeg prøver ikke å imponere noen. Jeg har ikke noen å imponere. Jeg ser at jeg får melding her mens jeg streamer. Jeg får ikke lest eller akkurat den samtidig, for da må jeg kutte direkte sendingen for å få lest. Jeg må lese etterpå. Jo, det var dette her med hvordan jeg på en måte begynte å preke, da, begynte å tale. Så kan du si hele veien, så er det noe med det at folk lurer jo på, liksom, har du gått på Høgskolen for ledelse og teologi? Kan du noe av dette du kan? Hvis du for eksempel skal søke på en eller annen stilling nå da, innenfor kristen menighet av noe som er slag, så må du levere CV. CV-en din, den må da inneholde en god del ting og tang av forskjellige greier. Du må være utdannet til det du skal gjøre. Og jeg er for utdannelse, absolutt. Jeg har ønsket meg utdannelse hele tiden. Jeg har prøvd flere ganger, og så spør Gud om kan ikke jeg få lov til å gå på liksom teologistudier og ting og tang. Men han sier nei, det skal ikke være sånn. Så som reisen i trosartikler, så har jeg ikke med meg noe CV i baklomma. Jeg har ikke noe annet enn her er jeg. Og hvorfor snakker jeg om det? Jeg tenker liksom, med deg også, selv om ikke du tenker at du er kvalifisert til å være en kristen en gang. Du er kanskje ikke kvalifisert til å være, gjøre det du gjør, eller hva som helst, men altså når Gud har kvalifisert deg, når Gud har utvalgt deg, så gir jo han det som trengs underveis. Han gir det som er nødvendig underveis, og per dags dato så jeg skjønner liksom ikke helt egentlig hvordan det ble sånn, men jeg vet at det er sånn at jeg får lov til nå å bare være i tjeneste for kongen. Sånn det er. Tjeneste for kongen. Kongenes konge. Herrenes herre. Jesus. Men så lever man et vanlig liv ved siden av det. Man lever et liv hvor man liksom på en måte, altså det er litt normalt, altså man skal ikke ha hodet opp i skya hele tiden, så fordi at man lever livet sitt som til vanlig. Nå reiser jo jeg veldig mye, og jeg er for det meste så er jeg i fart, for det meste så er jeg liksom i et eller annet som har med Gud å gjøre, men så er det viktig å ha den der balansen med at man gjør andre ting. Så nå har jeg hatt et par dager hvor jeg rett og slett har liksom vært ute, vært til med bada, vært og prøvd ut en kajak, og ja, i det hele tatt, man må liksom leve livet og være der hvor folk er samtidig som man er. Man kan ikke liksom på en måte være så overåndelig hele tiden da, at man ikke kan snakke norsk, at man liksom bare skal være sånn overåndelig og alltid gjøre det riktige og alt mulig rart. Jeg synes det blir slitsomt. Jeg har en annen ting som jeg har lyst til å bare putte inn her på slutten av det jeg sier, så kanskje du tenker, ja, her nå var det bare mye løs snakk. Ja, godt mulig det var det. Jeg kunne fortalt deg en hev med vitnesbyrd av ting som har skjedd på reise. Bare nå sist helg så var det utrolige ting som skjedde, både i forhold til både helse, helbredelse og i forhold til andre ting, men jeg tenker at, vet du hva, at hvis du har lyst til å vite hva som skjer på møtene, så får du komme, tenker jeg. Og så får du høre fra de som faktisk har blitt berørt av Gud, både til helbredelse og så videre. Må du høre hva de sier, høre hva de, altså kan du si, jeg kan skryte av alt Gud gjør,
det kan jeg. Men det mye bedre at du hører andre fortelle rykter om det. Mye bedre at andre forteller enn at jeg driver av og legger ut om det ene og det andre og det vi og det breie. Hør hva folk forteller etter at de har vært på disse her møtene som vi har hatt. Og dere som faktisk har opplevd noe når dere har vært sammen med oss, eller om dere har vært i en eller annen setting, fortsett å fortelle folk at Jesus lever, at han faktisk berører menneskeliv til det utrolige i dag. Med det da, så er det nå en annen hjertesak som jeg bare, jeg går og grubler, og du får mine grublerier. Jeg tenker, hvordan kan vi gjøre det så at absolutt alle mennesker kan føle at de er velkomne i våre sammenhenger? Jeg tenker sånn, før jeg ble kristen, så følte jeg meg som at det var de der, og så var det oss. Jeg hører ikke til her. Jeg passer ikke inn. Eliten. Den kristne eliten. Disse som ser ut til å få det til. Du har mange mennesker som er, som kanskje er litt over ivrige som kristne. Som kanskje ikke akkurat er så snille alltid. Prøver jeg å være litt snill i mine uttalelser, men hvordan vil det være? Fordi at du ser, når de fleste av oss, vi har bedt om at Gud skal sende mennesker, at mennesker skal bli frelst. Da. Det er jo det vi ber om. Vi ber om at de skal få et møte med Gud. Og så, vi tror jo faktisk på det at Gud svarer på bønn, og det betyr jo at da vil faktisk mennesker strømme til kirka. Og så tenker jeg, hva møter de når de kommer til kirka? Jeg tror vi kanskje har litt høye tanker om oss selv, om hva vi egentlig tror at de møter. Jeg tror det kanskje vi tror at de møter kjærlighet, omsorg, nåde, aksept, at de føler seg velkommen, at de, ikke sant, og det er jo det som er tanken vår, det er det som er vår intensjon, at de alltid skal gjøre det. Men fakta er at de faktisk ikke gjør det. Og hva kommer det av? Vi har møter, vi averterer, alle er velkommen. Er de det? Er alle virkelig velkommen? Jeg husker det var et sted som jeg var, og jeg hadde med meg, da hadde jeg vært ute på gata og møtt en del av disse byens løse fugler, da, for å kalle dem det. Og det var utrolig herlige mennesker, og de fikk jo, liksom, de fant ut hva jeg holdt på med, og jeg sa jeg skulle ha møte, og jo da, de ville komme. Ja da, det var helt, var kjempe, fordi at jeg hadde liksom, ja, de traff meg, og de fant ut, jo, vi vil på møte. Og det, på det møtet så var det jo det at de hadde jo rusproblemer, da. Så det er jo klart at har du det, så trenger du jo Jesus. Og da må du jo få lov å komme for å bli løst og fri og alt det der greiene der. Men i hvert fall så kan du si, han ene, han hadde jo da drekket seg til mot, og tenkte, det er trist at man må drekke seg til mot for å komme inn i kjerka. Men i hvert fall så han hadde drekket seg til mot, da, og det var mye fram og tilbake, men til slutt så kommer han da inn, og jeg får han opp, og han kan nesten ikke stå på beina. Kan man komme med lokalt eller i Guds forsamling på det viset der? Jeg håper det. Jeg håper det. Altså hvis du er kristen og kommer omlands på det viset der, det er en ting. Men jeg håper jo virkelig det at det er folk som er, som lengter etter å bli sett og hørt og få på en måte et møte med Gud, at de er velkomne allikevel. Så i hvert fall sånn spesielt han ene da, han hadde fått i seg veldig mye. Og han var veldig beruset, og det lukta over hele møtesalen, så lukta det av, ja, det var vel stort sett sprit. Fyll var det lukta. Og han forstyrret i prekene, han forstyrret, han var en urokråke. Og jeg storkoste meg. Jeg tenkte liksom, jeg storkoste meg, tenkte, tenk liksom, at
at han hadde lyst til å komme på møte. Tenk at han sitter der, tenk at han fortsatt er her, tenk at han ikke har gått. Tenk at, liksom, og jeg kjente liksom på den her, og jeg tenkte, og jeg skulle ønske jeg hadde hele salen full med sånne mennesker som virkelig lengta etter å få lov å være sammen med Guds folk. Men du vet jo, det ble så vanskelig, fordi at folk, de som hadde da sittet og bedt om at Gud skulle sende mennesker som ikke tror inn i menigheten, de var altså så snurpete og snerpete og religiøse, og de var så morske i ansiktet, og de var altså så lite rause at jeg fikk sjokk. Jeg fikk rett og slett sjokk. Jeg tenkte, kjære venner, her kommer det en av disse fortapte sønnene. Han kommer inn på møtet. Det burde jo vært omsorgsfulle mennesker som var bare ville ønske velkommen og ville vært rause da. Men nei. Tvert imot. Og det virket som de var kjempeglade når han endelig kom seg ut derifra. Og vi fikk jo noen gode samtaler, og vi fikk snakke om Jesus og i det hele tatt. Og han fikk et møte med Jesus, men han kom aldri tilbake. Hvorfor det? Noe er riv ruskende gærent når folk utenfor kjenner seg fordømt når de kommer i møte med kristne mennesker. Og det er en brand for meg når jeg reiser. Ja, jeg reiser i trosartikler, ja. Det er en brand for meg når jeg reiser at Gud må hjelpe oss til å være mennesker som er åpne, som faktisk bryr oss, som faktisk sånn at mennesker som kommer ifra forskjellige settinger kjenner at det, oi, jeg opplever at jeg kommer hjem. Og det kan du si, altså, nå var jo dette en som sleit med alkohol og rus. Men du vet at det, når vi ber om vekkelse, vi ber om at folk skal komme til tro, så, og ber om at de skal komme til menigheten, til kirkene våre, ikke sant? Vi holder møter, som jeg sa, alle velkommen. Du vet at det, hvis plutselig alle begynner å tro på at alle er velkommen, og Gud begynner å virkelig å dra på dem, så vil de altså komme. Da vil de komme altså med alle sine piercinger, alle sine tatoveringer, alle sine forskjellige avgjørelser. Kanskje de har vært gift en 2-3 ganger, kanskje de er samboere, kanskje de er samboere med samme kjønn. Og det er en god del, hvis du på en måte stikker hodet ut på utsida kjerkedøra og ser de menneskene som er rundt omkring. Altså det er, jeg har hørt det er over 72 forskjellige legninger, for eksempel. Og det er så mange mennesker som kanskje har gått konkurs, som er skilt, som har altså så mange forskjellige ting som har preget livet deres. De har ikke valgt det engang, men det har blitt på det viset der. Tenk på, når alle er velkommen, er disse menneskene velkomne? Eller må de rydde opp i livet sitt først? Skal det ikke være rom for at de skal kjenne seg velkommen og kjenne, og så skal vi på en måte, dette med at vi hele tiden da skal herje og be om at de skal forandres. Ja, jeg skjønner, men det, altså, det er jo den hellige ånds oppgave å berøre det som må rettes opp i. Jeg tenker, det er jo ikke håp for noen av oss, med forskjellige bakgrunner og så videre. Sånn. Det er sånn, for min del så er det sånn, det hender jeg blir klandret for ting som jeg har gjort før jeg ble frelst, og etter jeg ble frelst. Ja, det er greit, men det er sånn som jeg har sagt før, altså hvis du vil, så du kan få hele CV-en min, få hele rullebladet mitt, jeg holder ingenting skjult, absolutt ingenting, hva jeg har gjort før jeg ble frelst, og hva jeg har gjort etterpå, og så videre sånn, men egentlig har du noe med det? Har du noe med det egentlig? Har vi noe med egentlig hele lista til alle de menneskene som egentlig er der ute, og føler at kjerkedøra er stengt? Og vi selv tror at vi er så åpne.
Vi tror at vi er så rause, vi tror, og jeg tenker det at det, vi må faktisk stikke fingrene i jorda og bare sjekke her, er vi så rause som vi påstår? Jeg driver akkurat og leser, jeg rakk ikke å bli ferdig da, og jeg tenkte dette må jeg lese, for det at det, i Korsets seier, antageligvis fra forrige uke, for jeg får det fra mamma, så står det en svær sånn reportasje om at det liksom, at hvor det stod da, jeg, som sagt, jeg har ikke fått lest alt, hvor det da står om at hos dem så ligger både Bibelen og Koranen på nattbordet. Og det er altså en kristne som har gifta seg med en muslim, og dette fungerer. Hvorfor fungerer det? Er det noe vi ikke har fått tak i? Er det noe vi ikke, betyr det at vi liksom skal, men jeg tenker, altså hvorfor kan ikke, liksom, vi har jo hatt denne svære greiene nå med rasisme og at altså Black Lives Matter. Men altså, det sorte fårs liv er viktig. Vi burde jo ha, jeg håper å si, demonstrasjoner for å si at, vet du hva, alle er velkommen i kirka. Så hvordan i alle dager skal vi tilrettelegge for at alle kjenner seg velkommen, ikke bare der og da, men faktisk til å komme igjen og til å være en del av det familielivet og det som vi faktisk skryter at vi har. Så jeg kjenner på en fortvilelse, og jeg vet ikke hva jeg skal gjøre med det, jeg vet ikke hvordan jeg skal håndtere det, men jeg kjenner på en måte, jeg tror kanskje det er Guds hjerte, at han antageligvis ser teksten vår på plakaten eller på annonsen, alle velkommen. Og så rister han på hodet og sier nei, faktisk så er det ikke det. Men alle er velkommen til Faderen. Alle er velkommen til Jesus. Når Jesus møtte folk, som vi leser, ikke sant? Han gikk omkring i 3,5 år. Og alle som kom til han ble helbredet. Tror du alle hadde orden i sysakene sine? Og det står ikke sant om at på, når etter pinsefestens dag og, alle, og alt det som skjedde da, så sto det det at Peter sto frem og talte, og så talte han jo Guds ord for alle. Og så sto det da at 3000 tok imot, altså ble frelst og døpt på samme dag. Tror du de hadde rekke i å fått fjerne alle sine husguder og avguder og rydde opp i alt mulig rart? Nei! Gud anså dem som bra nok. Betyr det at alt er lov? Nei. Betyr det at skriften er tatt ut av gyldighet? Nei. Men det betyr at vi har ikke noe rett til å være åndelige politi, å være skriftlærde og farisere. På et eller annet vis så må vi, for jeg vet at disse menneskene som jeg snakker om, de føler seg ikke velkommen. Og det er sånn, hvorfor skal det være sånn at vær velkommen til å bli forandret? Ja, du kan bli forandret ved at du kan få lov til å bli helbredet. Det, sånn forandret, ja. Og du kan få lov til å bli helbredet. Men kan du si, hvis du, liksom, nå må du ikke misforstå meg og tro at jeg liksom mener alt er lov. Jeg er ikke for absolutt alt. Og jeg har ikke tenkt å ta den debatten med noen av dere. Men jeg mener det må være for at folk må få lov å komme til kjerka. Altså kjerka, uansett hva du kaller den for noe da, altså, uansett hva det står på veggen, eller om det er et husmøte, eller hva det er for noe. Men så lenge det er sånn at vi innbiller oss at alle er velkommen, og så snurper vi absolutt både nebbe og alt annet når de kommer og har en annen livsstil enn oss, og så jobber vi intenst da med å forandre den, sånn at de skal bli som oss. Jeg er ikke sikker på om alle burde bli sånn som oss, ja. I hvert fall ikke hvis vi er snerpete og er hårsåre og er selvhøytidelige og tror at vi har liksom oppfinnet kruttet. Unnskyld. Vi som kristne er like avhengige av den samme nåden som alle andre. Og må Gud fri oss fra å være snerpete og religiøse og vanskelig å ha med å gjøre. Og ja, vi står på skriften, vi gjør det.
Men da må vi stå på skriften på en sånn måte at vi faktisk må lese hva det faktisk står, og ikke bare høre på ferdigtygd og drøvtygd materiale fra andre. Vi må faktisk spørre Jesus i hver eneste tilfelle når vi møter mennesker. Ok, Jesus, hvordan skal vi håndtere det her? Hva tenker du? Hva er din tanke? Hvordan ser du på disse menneskene som vi møter, uansett om de er perfekte, eller om det er sånn som livet har blitt knust for? I hans, altså hvis vi kan se med Guds øyne, hvis vi kan se med hans øyer, så tror jeg vi kanskje vil bli overrasket. Og hvis vi ser oss selv med hans øyer, så bør vi også bli overrasket. Forhåpentligvis positivt. Men jeg tror det er på tide, altså, at vi, dette, alle velkommen, er de det? Er det bare noe vi innbiller oss, at alle er velkommen? Eller er de virkelig det? Bør vi ikke kanskje være enda strengere i kirkene våre til heller og si til den som har sittet i menigheten i årevis og alltid er kritisk, at vet du hva, der er døra. Ja, nå tråkker jeg kanskje enda hardere, men jeg mener det at det å være kritisk, hard, ukjærlig og alt det her, du er ikke noe bedre da enn de som du finner på pubber og barer og jeg vet ikke hvor rundt omkring. Du er av samme ulla, mener jeg, og det er faktisk, det er en synd å dømme andre, altså med den samme dom du dømmer andre med, skal du selv bli dømt, og vet du hva, det slår tilbake på deg, altså. Jeg tenker på som menighetsledere eller hva som helst, man tør ikke egentlig å si til de menneskene som er i kirka, at vet du hva, nå holder det. Kanskje vi heller burde be for de som er i kirka, som er surmulende og surmaga og grinete og kontrollerende og kritiske. Kanskje vi heller burde bruke bønneinnsatsen der sånn, og be at de skal faktisk få livet sitt på stell. Sånn at det faktisk skal være mulig. Ja, nå er jeg sikkert hard. Jeg har sterke meninger, og jeg står for dem. For jeg lengter etter at det skal være sånn at alle er velkomne. Og så får Gud justere det som trengs å justeres, uansett hva det er for noe. Og kan vi si, hvis det kommer folk som for eksempel har vært gift, og har unger, og har liksom alt mulig, og har til og med kanskje gjengift, og i det hele tatt, hvis de kommer til oss, så er det klart at jeg håper jo de gjør det, jeg håper de tør. Og når de kommer, så de får jo ikke gjort noe med det som de har gjort før de kom. De får ikke gjort det ugjort. Det er gjort, og det er ferdig. De kan ikke straffes for det, det er ikke livstidsdom for det. Hos Gud finnes nåde. Så må de få lov til å starte med blanke ark og farvestifter til. Og så må de få lov til å begynne å skrive ny historie, og heller skrive den historien sånn som de faktisk ønsker at han skal være, sånn som han burde være. Nei, nå er jeg jo gang videre da. Nå har jeg snakket kjempelenge. Vi er nærmere oss 40 minutter, og det er sånn, tusen takk for at du har hengt på så langt. Jeg har dessverre ikke fått muligheten til å se kommentarene dine, så fort jeg trykker på fullfør, så kommer jeg til å lese kommentarene, drikke kaffen min og kose meg, og lese kommentarene og svare på det jeg... Så litt spent på kommentarene i etterkant faktisk, siden jeg føler at jeg slår litt hardt. Men jeg elsker menighet. Må menighetene være et hjem som folk kan få lov å komme hjem til? Og ikke med et krav om at de må forandre seg og bli så flinke, men at de faktisk må komme med sånn som de er, og så får Gud ta seg og forandre det som må forandres. Og så tenker du liksom, ja, Solfrid er lovløs. Tenk hva du vil. Kom og hør hva jeg preker. Følg med på hva jeg sier, så ser du da at jeg er nok kanskje... ikke det. Ok, nei. Nå trykker jeg på fullfør, og så håper jeg du kommenterer i etterkant, og så snakkes vi plutselig. Jeg sender på søndag. Ja, det gjør jeg. Ok, vi snakkes.